Sånn. Ja, endelig. Da er det kom til sesongen 2021, ny fiskesesong. Et år siden jeg startet med tur med Lars, sånn isvel, cirkus, tenker jeg. Fluefiske. Volvoen kjørte ut i sanddynene her for å komme ut til elva her på Osen. Eller Nordre Osa, som vi skal ut i. Som jeg har vlogget om mye tidligere her. Så vi får nå se. Det blir nymfe i dag. Jeg skal sette noe annet enn den jeg har på her nå. Men noe med litt tyngde på. Elva er ja, litt størrelse på den. Så vi må jo prøve å få flua litt ned under vannskorpa. Så, men jeg tror det skal bli fint jeg, også å ha med seg Volvoen ut. Tur på forskjellige steder. Den tar seg i hvert fall fint ut. Ute i naturen. Kan vi gå over den lille brua her. Og som du ser, dette er jo bare en liten bekk egentlig til vanlig nesten. Den er relativt stor nå. Så jeg tenker vi går over her nå, rundt åkeren her, og så prøves litt der. Og hvis ikke så går vi bort her borte etterpå. Så vi prøver her først. Da får vi rusle over. Renner relativt fort. Bra med vann i elva også. Så får vi se om det kan være noe under vannoverflata. Nei, nå tror jeg skal prøve meg et annet sted, hvor det er litt mer steiner. Kanskje det kan være noe som står bak eller ved siden eller foran en eller annen stein. Har jeg vært nå, så er det, vet jeg at det er veldig lite steiner av størrelse. Men litt lenger bortover her, så er det noe mer steiner. Så da må vi bort til bilen og kjøre litt bort. Lang biten, men der vet jeg det står fisk i noen av steinene. Det har jeg fått før, men ikke det har vært så mye. Skal vi se, vi prøver. Så der er vi da, første fiskeøksa for sesongen. Deilig bare det, å komme seg ut. Sånn, da har vi kommet oss litt lengre oppover elva. Skal vi se hvordan det ser ut. Ganske mye vann ligger her, pleier å være tørt. Bortover her ligger noen steiner, så vi går ut her. Skal vi se, kaster vi opp sånn, og så her. Fløtte oss litt lenger bortover her. Her tror jeg det kan bli smart. Her tenker jeg. Vi ser. Det er veldig fort da. Det er kanskje vanskelig å se her, men her går den alldeles veldig rolig. Jeg vet det. Det ligger jo noen steiner her ute. Skal vi se.
Nei, vi prøver enda litt lenger oppover. Det er greit å begynne å starten på sesongen og prøve litt forskjellige steder. Det er et sted til her oppe, for det er litt... Det er grunn til vanlig. Og spørsmålet er om jeg prøver meg der oppe. Vi får se. Sett meg inn i Volvoen og kjøre av gårde. Videre oppe. Sånn. Skiluka er helt ypperlig til å legge stangveien i også. Mye overvann her. Jeg jagger den her. Trane borte der. Her tenker jeg vi kan prøve oss litt ut. Nei. Nymfe. Eneste jeg hadde med litt trane. Tyngde på, så får vi se. Hadde vi ikke tatt den, kan jeg prøve noe annet. Jeg har vel noe brunt også, men jeg tror egentlig at det er for mye vann i. Det går relativt kjapt. Vi prøver en gang til litt lengre opp.